Pulse? Yes, he's breathing. You did not kill him. Very good. He's ready. Whoa, that's enough, that's enough. Vladimir Putin. Vladimir Putin. Oh, that's a lot of cooking. That's a real lot of cooking. Oh, like that. Oh, great job. Great. Great job. Oh, big boy, wake up. We're going for a little walk. So to God, no. Yes, whatever you want, my friend. Come on, come with us, big boy. Shit, it's the border. How to fit in? I think I have a little idea. You know, we just hide our guns Hide our guns? right in our pockets like this, and I got a little something right here. It's called a Norwegian flag. Clever, clever. And now we just have to try to speak a little Norwegian. Ja. Hvordan har du det, min Jeg venn? har det veldig bra, takk. Velkommen til Norge. Appelsiner, Kvikk Lunsj og masse bjørn. Men dere har dere ikke med noe ulovlig, vel? Hva er det der? Nei, dette er bare noe fra IKEA. Det er til babusjka. Ja, vi er kjempeglad i Norge. Norge bra. Ja, veldig bra. Heia Norge. Ja, men da så da. Da er det bare å stige på, gutta. Ja, takk. Takk for det. Takk for Skikkelig bra, da. Ja, det er godt å være norsk. Ah, the cabin. Go to sleep. Ah, look. It's the new Flappy Bird. Oh, I hate that game. Why? You'll see. Ah, fuck, I lost! The great Nikolai. Vladimir Putin. Men dette er da ikke Gardermoen. Fuck. The Björn is gone. Björn is gone. Wake up. We gotta wake up. The Björn is gone. Björn? Look, it's gone. We have to find him. We have to find it, yeah? He will kill us. We have to That find way. Björn. That way.
Ah, fuck. We have to call the hunter. What is their number? 47? 47? What number is Oh, that? it's Norwegian. Ah, you stupid. 28, 28, 64, 64, and 01. 0, 01, 01. 01. 01. You people. Björn is gone. Björn is gone. Listen to me. Björn is gone. You find it. You find it. Yeah, I tell you, you find it. No, no, no. You find it or I will kill you both. Finn, Ja. jeg fikk en telefon fra en russere. Russere? Ja, de ville ha oss til å jakte på en bjørn. Vi har jaktet på bjørn mange ganger før. Det er ikke noe verre enn det. Nei, men det er en bjørn, ikke en bjørn. Skjønner du? Bjørn, men ikke en bjørn? Ja. Ja. Var det sagt noen penger her, eller? Ja, vi skal få noe sånn siffratall. Siffratall? Ja. Det tall med siffer er bra, det. Ja. Det er mye penger, det. Så Er ikke det? det var noe sånn smugling. Å, altså, det er ulovlig. Ja, Ah. Men vi gjør det, vel? ja, vi klarer det. Når det var snakk om siffratall. Ja, ja. Pakk fikk lunsjen, Roger. Vi stikker. Ja. Hallo, det er Roger. Ja. Ja. Finn, det er showtime. Det er bjørn. Ja. Ja. Du, bjørn. Vi tar den. Ja. Ja. Roger, hører du noe? Nei. Nei. Finn, Lukter det noe?
Det lukter bjørn. Unnskyld, har dere sett veien til Gardermoen? Faen, Roger! Vi mistet han! Men se et spor! Den var han. Look! Bear Grylls! Jeg så glad jeg synes at hele verden mindre enn et gulv om deg. For jeg har nettopp tatt meg en liten snufs kokain. Check. Og hun spurte om jeg var keen på noe. Og tok helt ærlig lav for alle gutta var på. Og hun spurte om jeg var keen på noe. Russerne klarte aldri å levere varene, og kort fortalt så var ikke Putin særlig fornøyd. Vi kan si så mye om at de ikke rakk åpningsferden inn i Sotsji-OL. Og jegerne, ja, de sier kanskje seg selv. Så jeg møtte på han spurte om jeg var høy på nå. Nei, jeg sa jeg var for svak. Jeg har ikke baller nok til å finne på så.